med første treningsbånd. Hvordan synes det har vært å komme i gang? Jeg synes det har vært bra, ja. Fått en fin gjeng med mange treningsvillige spillere. Hard kamp om hver eneste plass. Har spilt en treningskamp. Mange har fått prøvd seg. Skal ha ganske mange kamper til. Alle kommer til å få prøve seg og gjøre sitt for å ta en plass på laget. Fått en fin åpning. Tror det bare kommer til å bli bedre og bedre. Det har vært en veldig bra måned. Vi har trent hardt. Vi har vært... alle har vært på trening, så å si. Vi har en veldig god spillergruppe nå, også med 22 ivrige spillere. Veldig jevn gruppe, så blir det heldig å ta et lag. Men det positivt. Jeg ser veldig positivt på neste måned og måneden deretter. Der har vi! Kom igjen! Yes, første treningsmåned føler jeg har vært tung, men jeg har ikke til å legge skjul på det. Vi har jo vært en lang pause, og det har vært mye løping. Vi får igjen for det senere. Treningene generelt synes jeg har vært overraskende bra. Jeg tror folk har trent bra i jula, for det har vært høy intensitet, det merkes. Selv spilldelene får man veldig mye igjen for det er bra trøkk. De nye spillerne føler jeg har glidd veldig godt inn i gruppa. Det er et godt miljø, og vi backer hverandre opp hele tiden.